Mange av dagens unge kan gå en økonomisk litt stusslig alderdom i møte med dagens pensjonsregler. Rødt krever pensjonsløft for de som får minst. Men vil noen kanskje tape litt på det også? Selv om det er litt dumt, så kan vi ikke forvente at vi får det samme som dere har hatt. Da. Det var Anton Fladmark på 18 år som i Dagsnytt i dag satte stemme på unges synkende forventning til sin egen pensjon. Og det er for så vidt også det pensjonsreglene legger opp til etter pensjonsreformen som vi jo gikk gjennom for over 10 år siden. Men i dag så skal vi snakke om kanskje den har gått litt for langt, i hvert fall for noen, de som skal få aller minst. For dagens minstepensjon skal bli en garantipensjon, som du da uansett får. Og den kommer kanskje ikke til å bli så mye verdt hvis vi ser langt fram i tid, sammenlignet med de ytelsene man får i dag. Og for å se på hva vi skal gjøre med det, så ønsker jeg velkommen til Marie Sneve Martinussen, leder i Rødt. Tusen takk, god morgen. Dette er noe du ikke vil ha noe av. Nei, altså for Rødt er jo det å øke inntekten til dem som er minst det aller viktigste, og det gjelder både nå og i fremtiden. Og når vi snakker om fattigdom i Norge, så er det jo veldig ofte snakk om barnefamilier, og det er viktig, men vi glemmer litt for ofte at mange pensjonister er fattige, og minstepensjonen i dag er jo under fattigdomsgrensa, nesten helt umulig å leve av. Men derfor var jeg litt nysgjerrig for hva som skjer fremover, da, frem mot 2060, og svaret frikk fra arbeidsministeren da, er jo at 37% av dem som mottar alderspensjon i 2060, når jeg skal være pensjonist, kommer til å motta en alderspensjon fra folketrygda som er mindre enn dagens minstepensjon. Og for meg så høres det jo veldig kjipt ut. Når vi vet at dagens nivå allerede er for lavt, så blir jeg da veldig bekymret for dem som skal få minst i fremtiden. Ja, og hva skal dere gjøre med det? Altså, vi mener jo at pensjonsreformen har en del grunnleggende premiss som er helt feil, at den ikke ser at det er forskjell på folk, sånn som for eksempel meg, som helt sikkert godt kan jobbe til jeg er 72 år, som jeg må gjøre for å veie opp for levealdersjustering. Og jeg sitter i en behagelig stol, og det går greit. Mens renholdere, kokk, folk som er helsefagarbeidere, tunge fysiske yrker, de kan ikke jobbe like lenge, og jeg er jo bekymret for at vi skaper enda flere fattige pensjonister når vi sier at eneste måten du kan løse det her selv på, for det sier man jo, er hvis du jobber mer og står lengre i jobb. Erna Solberg har jo sagt at alle skal få jobbe så lenge de vil, og det høres jo veldig flott ut, men for en som er noen 60 år og har en utslitt kropp, så er jeg ikke sikker at det fungerer like. Dere skal ha kraftig økning i de minsteytelsene og hvordan det beregnes fremover. Ja, og så har vi også foreslått en sånn sliterpensjon, for det er jo en av de kullene som er. Ja, men først ta den. Ja. Dere skal jekke opp de kraftig. Altså, hvor mye er det vi snakker om? Mange 10 000? Vi har jo foreslått å trappe opp dagens minstepensjon, da, og her blir det jo litt krøll med begrepene, men dagens minstepensjon til fattigdomsgrensa, som er ca. 260-70 000 i året. Ok, da snakker vi om noen 10 000 på toppen, litt utifra hvilken gruppe du er i. Tuva Moflag, eldre politisk talsperson for Arbeiderpartiet. Og den som egentlig bestemmer her i dag, får vi si. Skal dere sørge for at de minstepensjonene, eller garantipensjonene som det blir, ikke blir mindre i forhold til det andre tjener? Jeg synes jo at Sneve Martinussen er veldig kreativ med bruk av tallene fra det svaret, fordi at arbeidsministeren peker jo på at vi nettopp skal gjøre noe med minsteytelsene. Det er jo det hele denne stortingsmeldingen som kommer til høsten vil handle om. Og da er det tre ting som Arbeiderpartiet vil gjøre. Vi vil sørge for at minsteytelsene ikke blir hengende etter. Det er ett element. Vi vil sørge for at uføre får en bedre skjerming enn det de får i dag, for de kan ikke stå lenger i jobb. De er for syke. Og så vil vi ikke minst sørge for at dette systemet er bærekraftig både for dagens pensjonister og de som skal bli pensjonister i fremtiden. Så du sier at når vi snakker om at 4 av 10 kan få en dårligere minstepensjon? Det er feil. Så klart. Ja, men det gjelder jo uansett også bare for halvparten av pensjonistene, fordi tallet er delt opp i gifte og enslige, og okay. Hun bruker bare det verste tallet. Ok, så du mener at det tallet bare er halvparten så stort? 20% for gifte, og det blir også gjengitt i NRK sin sak i morges. Ja, og hvis vi gjør noe... Er ikke det alvorlig nok da?
Ja, men det, hvis vi gjør noe, som jo er svaret her, så er det 26% og 6%, og snittet av det er 16, ikke sant? Vi må jo se tallene i sammenheng her. Så Marie Sneve Martinussen prøver å fremstille dette til et større problem enn det i realiteten vil være i 2016. Om det er 4 av 10, eller vi snakker om at det er 1 av 4, 1 av 5, 1 av 6, men ok, en ganske stor utfordring likevel. Det blir mye tall som flyr over bordet, men det er ganske mange titusener, hundretusener vi snakker om. Henrik Asheim, nestleder Høyre, velkommen. Takk for det. Dere er sånn cirka enige med Arbeiderpartiet, er det ikke det? Ja, det får vi se. Vi skal forhandle hele pensjonssystemet sannsynligvis til høsten da, når stortingsmeldingen kommer. Men det som var bakgrunnen for da vi satte ned i regjering dette utvalget, som består også av representanter for stort sett alle partiene på Stortinget, så ga vi dem et ekstra mandat, og det var å se på nettopp de laveste ytelsene. Da snakker vi om det utvalget som skulle se på hvordan pensjonsreformen fungerer, og om den hadde fått litt dårlige effekter for en del. Ja. Og det er grunnen til at vi ba dem se på de laveste ytelsene, det var nettopp at de mekanismene som Sneve Martinussen for så vidt beskriver riktig, de får noen utfordringer for de som må gå av tidlig, eller som ikke kan jobbe. Altså, hvordan regulerer man det? Og da har de kommet med en modell som er å regulere minstepensjonen, eller det som heter garantipensjonen fremtiden, med lønnsvekst. Altså rett og slett at den reguleres høyere og ikke blir mindre verdt i fremtiden. Og det er dere enige, eller? Altså, vi har i hvert fall sagt at vi er positive til det. Det er en god idé. Fordi det du oppnår er to ting. Det ene er å sørge for at det lønner seg å stå lenger i jobb, men når du da tar ut garantipensjonen eller minstepensjonen, så får du en regulering som følger tritt med lønnsdagerne. Og det er en måte å løse det problemet på. Så jeg forstår veldig godt at også de som har de laveste pensjonene ønsker mer. Derfor har vi i regjeringen økt også med 20 000 på minstepensjon for enskilde minstepensjonister i beløp. Men når vi skal snakke om pensjonssystemet, så må vi på en måte regulere det for en forutsigbar måte, som også sørger for at de med lavest pensjon får holde tritt med lønnstakerne. Ok, da skal vi prøve å få litt ekstra grep på hva det er som skjer. Og da vender jeg meg til pensjonsekspert Alexandra Plate. For vi ser det systemet som vi er på vei inn i nå, og hvor minstenivåene i garantipensjonen, hva skjer hvis man øker dem, skal vi se på, og blir det da flere minstepensjonister, rett og slett? Som du sier, det blir jo mange begreper her. For en ting er, hvis du tenker minstepensjonist i den forstand at jeg får ikke en krone mer om jeg har vært i jobb eller ikke, så blir ikke det riktig i forhold til garantipensjon. For det er en av de viktige endringene man gjorde, nettopp fordi at med det gamle systemet så er det sånn, da kunne man vært i arbeid i mange år og likevel ende som minstepensjonist. Så økte du minstepensjonene, så fikk du flere minstepensjonister. Med garantipensjonen så endret man fra minstepensjon og endret det til garantipensjon, hvor et viktig moment var det at du skal ikke kunne ende som minstepensjon, enten har vært i jobb, du har fått barn eller vært i militæret. Men det som er litt viktig, og det er litt sånn noe av kjernen her, tenker jeg, det er litt sånn, stikkord er jo bærekraftig pensjonssystem, både sosialt og økonomisk. Og da blir jo spørsmålet igjen da, å si at, ja, ok, så jeg skal få uttelling for å jobbe, men hvor mye får jeg? Ikke sant? Så det er klart at øker du garantinivået. Hvor mye er det egentlig? Du kan si at jo lenger du øker garantinivået, jo lenger må jeg jobbe for å få full effekt av den pensjonen jeg selv har tjent opp. Og det er rett og slett fordi den pensjonen jeg tjener opp selv, den kommer ikke på toppen av garantinivået. Ikke sant? Så man sier at først må jeg fylle på tilsvarende garantinivået for at jeg får full effekt av egen inntektspensjon. Da. Og da er det faktisk 80% av det jeg har tjent opp, det avkortes garantipensjonen med. Og da skal vi se litt kort på et eksempel. Altså vi ser på en som er 23 år i dag, jobber i 40 år, startlønn 500 000, ikke sånn unormalt, men det er ikke en veldig, veldig høy lønn tross alt. Hvis vi ser etter 40 år da, og går av med pensjon som 67-åring, så vil den personen få en pensjon utover det du får fra folketrygden, som er et par tusen i måneden når vi har justert. Utover garantipensjonsnivå, tenker du? Ja. Det er premien for å ha jobbet i 40 år versus å ikke ha jobbet i det hele tatt. Hvorfor blir det sånn? Ja, og da er det viktig også å huske på at pensjon kommer heldigvis fra flere kilder enn kun folketrygden. Hvis du tar folketrygden først, da, så er det klart at det er samme at 80% av det du selv tjener opp, det reduseres garantipensjonen med. Så hvis du for eksempel sier at du har en pensjonsopptjening som gir deg egentlig si 3000 kroner da, i livsvarig årlig pensjon, har du tjent opp i folketrygden. Mm. Du beholder 20%, altså 600 kroner, for resterende går til avkortning på garantipensjonen. Så først har du bare 600, 600, 600, og når garantipensjonen er fylt på, da får du full effekt av dine 3000. Så det er klart at jo høyere du setter garantipensjonen, jo mindre får du igjen
for å jobbe. Men jeg må bare skyte inn en ting, for det er også viktig at da snakker vi om alderspensjon fra NAV. Og så er det viktig at okay, du jobber, du har jo lønn, og selvfølgelig heldigvis har jo alle også nå har rett til pensjonsordning, alderspensjon gjennom jobben. Og den kan variere veldig. Deler av privat næringsliv, veldig dårlig. Deler av offentlig, bedre stort sett. Og noe privat, veldig bra. Men Sneve Martinussen, altså det du hører, du får nesten ikke noe igjen for å jobbe for en normal lønn i det pensjonssystemet som du nå nesten skisserer, med en høy garantipensjon. Altså, problemet her er jo at uansett hvordan man snur og vender på, så mener jeg i hvert fall at de som lever på de minste pensjonsnivåene i dag har for lite inntekt. Og så mener jeg også at... Men hvordan du snur og vender på det, hvorfor ikke vende deg bort fra spørsmålet da? Altså, poenget er jo at selv uansett om du står i jobb eller har stått i jobb eller ikke, så viser jo det altså med pensjonsutvalget sine forslag til endringer at de 10% lavest lønte pensjonistene, eller de pensjonister som er lavest inntekt, vil ha i snitt 214 000 kroner i året. Og jeg mener at det er for lite selv om du ikke har jobba. Mitt poeng er at selv dem som ikke har kunnet jobbe av ulike grunner, de kan ikke leve på det som da i 2060 vil tilsvare 214 000 kroner i året. Og det mener at de må få gjort noe med. Noen av forslagene som ligger i utvalget sin forslag er veldig gode, og de håper man går videre med. Et forslag som ikke er så veldig god, er at de øker garantipensjonen ved å øke pensjonsalderen. Og der mener jeg at man må inn med en slags sliterordning. Det har også LO sagt, at vi kan ikke øke pensjonsalderen uten å sikre at de som må gå av når de er 63-64 faktisk også kan gjøre det. Moflag, altså, hva tenker du om at det, med det systemet som ligger på bordet nå, man får så veldig lite igjen fra folketrygden for å stå på og slite i mange år for en moderat lønn? Ja, men da er det viktig å huske på at man får igjen for det i form av den pensjonen du får fra arbeidsgiver. Vi har jo også nå styrka pensjon fra første krone, som gjør at alt teller. Så det er jo andre mekanismer som motvirker det bildet du forteller om. Hva tenker du da om de som har en lav pensjon fra arbeidsgiver i det private næringsliv, som veldig mange har? Ja, det er en utfordring, men det har vært en betydelig politisk vilje helt fra 1967 og fram til i dag å heve de minste nivåene. Fordi vi skal jo ivareta flere ting samtidig med dette pensjonssystemet. Vi skal sørge for at det er mulig å leve for alle, men at du får uttelling for å ha jobba. Det gjør du både i folketrygden, men også gjennom den pensjonen du får fra arbeidsgiver. Men hvis vi gjør som Sneve Martinussen foreslår her, og øke minstenivåene kraftig, så vil jo insentivet til å jobbe bare bli dårligere. Og det er vi skeptiske til. Er du skeptisk til det, Asheim? Ja, fordi noe av bærekraften i pensjonssystemet også er jo at det må jo lønne seg å stå lenger i jobb og jobbe. Og det er, altså når man snakker om sosial bærekraft, så handler det selvfølgelig om, og det er det vi er ferdig med å gjøre i Stortinget til høsten, å gjøre de laveste ytelsene til å leve av og verdige. Men det andre er jo at det er jo ikke spesielt sosialt eller rettferdig at en som har lagt ned 40-50 år med arbeidsinnsats får et par tusen kroner i måneden mer i pensjon enn en som ikke har jobbet. Så du må jo også kjenne igjen det selv når du blir pensjonist, at alle de årene jeg har lagt ned, de har også betalt seg i pensjon. Men altså, pensjonssystemet, alle vet at pensjonsreformen er bygget på at vi kan ikke få så mye pensjon som vi ellers ville fått, som vi fikk før, for det er ikke bærekraftig, vi har ikke nok penger. Og det du sier er at man skal øke for de som ikke har jobbet, men hvem er det som skal ta kuttet da? Altså, pensjonssystemet er ikke, eller reformen er ikke bygget på at det skal, så du skal få mindre, men at du må jobbe litt lenger for å få det samme. Og det er fordi vi kommer til å leve... Det er to sider av samme sak. Ja, men det er fordi vi kommer til å leve mye lenger også. Vi kommer til å være friskere lenger. Og vi må heller ikke, også i en pensjonsdebatt, snakke om arbeid kun som en belastning og noe man må holde ut. For veldig mange eldre så er det en stor gave å få lov til å stå lenger i jobb, og det burde faktisk flere fått lov til. Det her er jo så klasseblindt at det ikke er til å tro. Poenget i dag er jo at hvis du begynner å jobbe tidlig, du begynner å jobbe som 25-åring fordi du er yrkesfagutdannet, så får du ikke den samme, samme pensjonen tilbake hvis du går av etter 40 år, som hvis du har begynt å jobbe når du er 30 fordi du har tatt høyere utdanning. Det er grunnleggende urettferdigheter i det systemet her som gjør at folk som står i jobb lenge, men som har startet tidlig fordi de ikke har tatt høy utdanning, de kan ikke nødvendigvis gå av med pensjon etter like mange år, så hvis du har tatt høy utdanning, har høy lønn. Så det her er jo veldig viktig å huske på at folk er ikke folk, folk er forskjellige. Moflag, sliterordning, som Sneve Martinussen sier? Det dere vil gå for, da? Det er jo noe som er blant de tingene som man ser på parallelt med denne prosessen, men jeg vil bare understreke en ting. Den reformen som vi skal debattere i høst, det er ikke en sparereform. Kostnadene som er anslått i den er 20 milliarder i 2060, så det er ikke lagt fram for å spare penger, det er lagt fram for å gjøre det mer sosialt rettferdig. Lotte, til slutt, altså... Det systemet som er på vei er lagt opp. Vil det motivere til folk til å jobbe? Vil man føle at man får noe igjen for det?
Ja, det er jo kjempeviktig. Altså, det er akkurat det som er utfordring. Altså, hvordan på den ene siden sikre nettopp det at man har et anstendig nivå, og hvordan sørge for at samtidig man får nok igjen i forhold til det med å jobbe. Så det er jo det som er utfordringen, finner det samtidig som man da må ha et økonomisk bærekraftig system. Så det er både det sosiale og det økonomiske. Og bare én ting da, og det er også dette når vi snakker om folk er folk, sier du, folk er ikke folk. Og det er også et poeng. Og nå er vårt folks tid ute, plate. Takk til Martinussen, Moflag, Asheim, og jeg heter Trond Lydersen.